det. Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til en splitterlig video her på min kanal. I dag så tenkte vi å få dere alle sammen til å le. Ja. Og spill the tea a little bit. Så denne videoen burde dere se. Ja. Og jeg håper ikke at vi lager noe drama med noen folk da. Før vi begynner å dele alt for mange hemmeligheter her, så må jo du selvfølgelig ikke glemme å abonnere på kanalen min. Det kan du gjøre under her. Helt gratis å abonnere. Husk også å trykke på bjella ved siden av for å bli en del av VIP. Ser du på videoen min da? I denne videoen her, så må jeg bare gi dere et amazing tips. Fordi, som dere vet, så elsker jo jeg treningstøyet fra We Are Fit. De har så mye forskjellige kule farger, modeller i disse treningstøyene. Det er sykt bra kvalitet, og de sitter så fint på kroppen. Og akkurat nå så kan du få rabatt hos We Are Fit. Du kan få hele 30% rabatt med koden min Eriksen30. Det er ganske bra rabatt, så hvis du trenger noe nytt treningstøy, så anbefaler jeg deg virkelig å sjekke ut We Are Fit. Og dette beige settet her er jo en av mine favoritter. Jeg har brukt det masse, og jeg liker jo også å bruke treningstøy selv om jeg ikke alltid skal på trening. Jeg linker selvfølgelig nettsiden i infoboksen, sånn at du enkelt kan sjekke ut. Så kan du få masse treningstøy billigere enn det det egentlig koster med rabattkoden min Eriksen30. Vi skal ha det gode gamle side eller shotte. Før vi begynner så må dere også shoutout til Lars, fine Lars på TikTok. Dere ser bildet av TikTok hans her. Vi skal stille hverandre spørsmål. Og hvis vi ikke har lyst til å svare på spørsmålet, så må vi ta en shot. Og det her er 40%. Så skal vi starte med en shot, eller? Sånn at vi løser litt opp her, liksom. Og jeg hater egentlig å shotte. Nei, jeg klarte ikke å ta hele engang. Å, fy faen, jeg må svare på alle spørsmål, jeg. Den var jo god, var det ikke det? Nei, jeg sykla! Han satt og lo mens han liksom kom på spørsmålene. Jeg var sånn, faen, nå gruer jeg. Det gjorde du også, det gjorde du også. Skal jeg begynne? Ok. Første spørsmål til deg, Lars. Hvor mange har du ligget med? Da blir jeg sånn drittkjedelig med en gang, men da må du definere ligge. Pule! Pule? Det er inn i hull, liksom? Ja. Ja? Ok, kun inn i hull. Kun inn i rassa! Hvor mange ræser har du puttet din penis inn i? Ok, skal vi se. Og omvendt. Ja. Får du eller gir du? Jeg gir. Jeg har tatt imot det, men det er bare... Jeg synes ikke det er noe godt. Åh, det er ikke det? Nei, jeg synes ikke det. Nei, det er lov det. Ja, det er lov. Jeg må telle, men det er ikke mange. Men det er liksom, det er bare sånn 6-7 stykk, liksom. Ja, ok. Det er under 10, liksom. Ja, det er under 10. Du kan telle på to hender. Jeg kan telle på to hender. Det er ganske bra. Ja. Hvorfor det? Fordi... Får du det ikke noe, eller? Det er ikke noe. Ranger din tre siste ligg fra liksom 1 til 10, sånn gir de poeng. Så de siste tre jeg ligger med, jeg har ikke ligget med så mange i det siste. Det var en gutt. Så vi har hatt 6 flere ganger. Så jeg kan rangere 8. Og så en jente. 3. Og så en annen jente. 9. Har du, denne kan du svare på da. Har du noen gang ligget med en jente? Ja. Åja, har du? Ja, jeg hadde jentekjæreste i 5,5 år. Da klarte du å ligge med henne, liksom. Ja, ja, det er det som er greia. I løpet av de siste årene der, så skjønte jeg jo at jeg likte gutter også. Men det var det som er greia. Er du bifi? Nei, jeg er ikke det. Det er det som er så sjukt. Livet mitt startet som hetero, sånn legit, liksom. Kom sånn inn i 20-årene, så skjønte jeg at nå liker jeg jo ikke jenter lenger. Men jeg har likt jenter når jeg var liten, liksom. Nå er jeg helt homo, liksom. Du er helt homo. Helt homo. Helt homo, du bare rasser meg. I en av dine siste videoer, når du sto inne på badet, så tok du opp mobilen en god del greier, fordi det var noe jentedrama som foregikk. Ja. Fortell om det. Jeg kan ikke si det! Jeg kan ikke si det! You have your options. Ok, det er en jente som kanskje var litt forelsket. Nei! Jeg orker ikke mer! Jeg orker ikke mer! Kan du slutte å se på videoene dine? Kan alle slutte å se på videoene dine? Det er nesten så du må ta den halve shotten som er igjen.
greit. Halvt shot. Ja. Åh! Yeah. Hvem hadde du sist sex med fullt navn? Eksen min her, ok. Jeg trodde det liksom var hemmelig her. Fuck, marry, kill. Det er gøy, det svarer jeg alt på. Ja. Amalie Olsen, Nelly, Martine Lunde. Marry Nelly. Hun er så nydelig, hun. Fuck Amalie. Kille Martine, da. Hun er nydelig, Freda. Hun er nydelig, hun også. Ja. Alle de tre er nydelige. Ja, så, hvilken TikToker i Norge liker du minst? Dette har jeg innøvd, så. Jeg kan jo ikke liksom dømme personene i seg selv, men liksom profilene, skjønner du hva jeg mener? For det er mange folk jeg ikke har møtt. Den TikTokeren i Norge jeg liker minst er Mandy Landy. Men det er på grunn av han har så unge følgere, og så er jeg veldig imot de tingene han fremmer. Ja. Som for eksempel at man kan skifte legning hvis man går til en test. Ja, fordi han sier at han var ex-homo. Ja. Går det an? Du er jo ex-hetero, så det er jo et spørsmål. Nei, det er jo mitt beste argument, og nå er det borte. Nei, så jævlig! Men ikke gå til en prest og be den personen å be for deg for å bli hetero hvis du føler deg homo eller noe sånt. Nei. Det orker jeg ikke. Jeg elsker homser. Kan det bli homo? Jeg også elsker homser, altså. Jeg tror kanskje du kommer til å shotte på denne. Okay. Har du noen gang reklamert for noe som du egentlig ikke likte eller har brukt? Og hvis ja, hva var det? Ja, men du vet, jeg har... Ok, kanskje når jeg var i starten, sånn de der... Nei, men de brukte jeg jo. Men jeg er veldig sånn, jeg liker å teste ting før jeg legger det ut. Det er veldig fint. Og hvis jeg skal legge det ut før jeg har testet det, så sier jeg, nå skal jeg begynne å teste dette. Yeah. Og det er sånn og sånn og sånn, det er dette produktet gjør, og det skal gjøre det og det. Mm-hmm. Men nå skal jeg begynne å teste det, jeg har ikke testet det enda. Da sier jeg det, liksom. Ja, yeah, skjønner jeg. Spill the tea, da. Fra, hvis du har noe inside info om noe TikTok-drama i Norge, så må du fortelle det. Og det er det som går rundt på nettet nå, som folk klikker over. Jo, men ok, jeg vet liksom noen ting, men jeg vil heller ta en shot enn å si det. Jeg vil ikke at det skal bite meg i ræva. De vet så mye om meg, da. Liker du ikke at folk biter deg i ræva? Faen! Jeg vil ha gossip fra TikTok-Norge! Jeg kan si det nok, Anna. Hva er det sykeste du noen gang har søkt på, når du har søkt på porno? Porno? Ja. Vet du hva? Det er egentlig litt sånn gøy, fordi jeg ser aldri på porno. Ja! Ja. Ok. Så jeg var på... Nå er jeg her. Jeg var på nasj en gang. Ok. Og så begynte vi å snakke om porno. Og så sa han ene sånn, har dere noen gang sett på tentakelporno? Eller noe sånt? Tentakelgreier? Og så visste ikke jeg hva det var. Nei. Så jeg måtte jo søke hva det var for noe. Aldri søk hva det er for noe. Det finnes jo, for jeg er gæren på, det finnes jo folk som puler hester, liksom. Ja. For det jeg pleier å se på, så jeg var sånn... Hva er din ærlige mening om meg? Oi. Hva tenkte du om meg før du møtte meg? Jeg har... Liksom, jeg så jo deg første gang når du var med på Perra. Jeg hadde ikke noe dårlig inntrykk av deg på Perra. Og så føler jeg jo sånn at media tar jo frem de tingene de ønsker å ta frem. Jeg hadde ikke så dårlig inntrykk av deg til at jeg gadd å bry meg om hva du hadde vært i fengsel for jeg bare gikk ut ifra at det var noe fylle-tulle-greier, liksom. Men at du er en person som ikke er sånn liksom... Nå skal vi gjøre alt det riktige her, fordi vi skal liksom passe på at alle bryr seg. Jeg skjønner det. Du takker deg selv tidlig, har jeg tenkt. Og at du ikke bryr deg om hva folk tenker. Fordi du liksom, ja, jeg har veldig tenkt sånn at hun gjør det hun vil. Og det føler jeg virkelig at du gjør også. Men at du selvfølgelig har jo respekt for andre medmennesker og hele den der pakka, liksom. Men at du liksom, du er litt sånn... Spisse kantene, skjønner jeg mener jeg. Hvis du vil noe, så vil du det. Og hvis det er noen som sier sånn, du burde kanskje ikke gjøre det, så er det sånn, fuck it, jeg gjør det. Da skal jeg i hvert fall gjøre det. Ja, ikke sant, skjønner du? Hva er det flaueste du har opplevd under sex? Sikkert sånn fittefis, da. Men det føler jeg, det er ingen bryr seg om fittefis. Nei. Det er ikke 1918, liksom. Ja. Det har ikke skjedd noe uvanlig, fordi sånn blødning og fittefis, det er sånn... Jo, jeg har blødd. Ja, men jeg det er sånn... Jeg har begynt å blø. Selvfølgelig har du blødd, liksom. Han har blødd. Jeg har blødd! Neste. Nå er det meg. Det var litt dritt, for jeg har egentlig det samme spørsmålet jeg også. Helt det samme? Det kleineste som har skjedd med deg i senga. Ja. Men det skal du få vite, vet du. Det var en gang jeg skulle ha sex med en jente, ja. Og så bare mistet jeg ståtisen, og det synes jeg men var... Men det var da du var homo? Nei. Det var fortsatt når jeg liksom likte jenter, det er bare jeg mistet ståtisen, liksom. Ja, ikke sant? Det var da du var eks... Nei, det var... Vil Arne Lie? Jeg synes det var veldig flaut. Og det som er morsomt er svaret nummer to til dette spørsmålet, er at jeg skulle ha sex med en gutt, og så mistet jeg ståtisen.
Det kan ikke være det kleineste som har skjedd, at du mistet ståtissen, hva faen? Altså, det er mange ganger jeg har dratt ut tissen, og så har jeg vært masse bæsj på den, liksom. Det er verre enn å miste ståtissen. Det er kanskje verre, men jeg ser ikke på det som flaut, i hvert fall ikke for meg. Og du er et svett! Er det rart? Nå er det din tur. Okay. Nå kan du svette litt. Okay. Hvor mange kjønnssykdommer har du hatt? Og hva var den siste, og når var den? Jeg har bare hatt klamydia. Hæ? Jeg føler liksom at alle har en liten sånn horeperiode. Har du ikke hatt horeperiode? Nei, jeg har jo ikke. Hva? Dette var vi gjennom i stad. Jeg har hatt sex med under 10 mennesker. Selvfølgelig har jeg ikke hatt en horeperiode. Ja, fy faen. Vi må finne deg noen, altså. Jeg vet det. Hvis du er homo, send melding til Lars. Du har ikke sagt at jeg skal gjennom deg for å sjekke eller noe sånt. Du bare sender ja, nei. Send til meg først, ja, og så skal jeg godkjenne. Yes, det vi trenger da. Fordi Lars vil ikke ha alt. Nei, det er det. Send dickpick med ansikt til Isabel. Det er viktig. Nei, jeg vil ikke ha dickpicks. Jeg hater dickpicks. Jeg var nettopp i avisen og snakket om at jeg ikke vil ha dickpicks. Men det er av heterofile gutter. Har du fått dickpicks av homofile gutter før? Nei, kan du sende meg et? Ja, da tar vi. Kom inn tilbake om ett minutt. Mener du det? Du hadde fint tiss da. Tusen takk. Det er jo en tiss. Vi bare tuller folket. Hvis noen ikke tar humoren vår, så gå ut av videoen. Åh, det er min tur. Er det det? Kjønnssykdommer? Ja, da er det meg. Hvorfor viste jeg tissen på ditt spørsmål? Sykeste som har skjedd deg i fylla. Det var denne uken. Oh my god! Jeg har aldri vært så nær ved å dø noen gang i mitt liv, liksom. Dette er sånn 3 dager siden. Hva? Okay. Vi var sammen for 3 dager siden. I know, jeg holdt på å dø etter vi gikk fra hverandre, holdt jeg på å si. Vi hadde vært ute på Heidi's. Så dro jeg og noen andre folk på Max for å ete burger. Ete? Ja, egentlig skikkelig deilig. Og så var det en gutt der som vi også hadde vært med litt på Heidi, som hadde drivet flashet packen sin til meg og greier. Og så kom det en mann, som ikke at man skal dømme folk på utseende, men hvis det er noen mennesker som ser farlige ut, det var, det var han. Og han bare gikk bort til han som hadde flashet pack til meg da, og var sånn der skulle beefe liksom, og begynte sånn her, og han var sånn... Ja, og han liksom bare tilbake, og jeg sto der med burgeren min og han... Det var dritkøy. Og så, lang historie kort, så gikk vi liksom derifra, det er liksom folk kom og delte de fra seg. Ja. Og så kom han tilbake med en fucking pitbull, liksom. Begynte den der beefen igjen, og de sto der sånn på hverandre. Jeg og noen andre folk begynte da bare å gå derifra. Mm-hmm. Når vi er sånn liksom 100 meter borte, så bare snur vi oss for å se om det går greit, liksom. Og da drar han farlige mannen frem en pistol, og setter den til hodet til han andre som hadde flashet back til meg, liksom. Så vi løper jo selvfølgelig. Vent, han hadde pistolen på hodet. Han holdt pistolen inntil hodet hans. Med liksom bikkja i den ene hånden og pistolen i den andre. Og så ser vi liksom sånn i sidesynet vårt at de blir delt igjen. Uh-huh. Og går hver til sitt. Vi tenker, ok, nå er det over. Vi låser opp en voi hver. Og så kommer han gutten gående ned. Bare sånn casual, liksom han som hadde flashet back til meg. Han som hadde pistolen på hodet. Ja, han kommer bare gående ned. Ja, han var sånn ratatatata. Ja, ja. Ah. Så sto vi bare og snakket litt med han også. Og så plutselig kommer han farlige mannen med pitbullen og hele pakka igjen. Så sier han sånn, bli med i bilen da, du skal faen meg dø i natt. Og begynner sånn, og vi bare jetter med de der vognene våre som et helvete rundt liksom jernbanetorget. Og så stopper vi på andre siden, og så plutselig etter sånn 1 minutt, så kommer han der gutten med packen. Kommer bare løpende rundt liksom fra andre siden og bare hjelp meg, hjelp meg, han kommer, han kommer. Så jeg bare hopp på. Det er ulovlig. I know, men... Men det er faktisk ikke ulovlig hvis man er i en livstruende situasjon, og det er eneste utvei. Jeg har bachelorjus, så dette kan jeg. Har du bachelorjus? Jeg har det. Så han hoppet på, liksom klemte rundt meg hjemme. Og jeg var sånn, I'm your hero, ikke sant? Bare sånn tura bortover ned solnedgangen med den boyen, ikke sant? Han holder rundt meg, og så har du faen min bare mer som råttværer og hele greia. Det var helt krise. Så jeg var nær ved å dø selv, og jeg redda et annet liv. Hvis ikke, det er det sykeste som har skjedd. Du er en helt! Ja, det er noen ville kalt meg det! Jeg kaller deg det. Kan alle skrive Lars er en helt? Ja! Vi venter mens dere skriver. Nei, det er sånn vi pauser. Nå kommer det, vet du. Kanskje da, men man vet liksom aldri med deg hva du vil svare på. Fordi jeg føler at du er sånn som du deler så mye av ditt eget liv. Så derfor, du må liksom oute andre. Av alle norske kjendiser, hvem synes du fortjener følgerne sine minst?
Det må være en av de der TikTok-folka. Deg! Ja, jeg var det! Det må være en av de som bare skal lage drama for å få følgere, for de får følgere fordi de lager drama. Og det synes jeg er... Ja, men de lager jo sitt eget drama. Ja, de hadde sånn der livestream ute på Insta, det er der de lager det drama. En av de, Sultan, sa et eller annet sånn dritt om meg. Ja, kanskje Sultan da. Men jeg vet ikke hvor mange følgere... Det skulle du si, det har Sultan. Har... Jeg har liksom ikke noe mer grunn enn det, men det er fordi at hun har jo sagt dritt om meg. Kan jo hende hun møter meg et sted, og så er hun hyggelig mot meg liksom, og så får jeg et annet inntrykk. Men det inntrykket jeg har nå, det er jo ikke så jævlig bra. Og så synes jeg det er jævlig teit av Sultan å drive og snakke dritt om noe hun ikke aner noe ting om. Fordi åpenbart så har hun ikke lest boka mi en gang, som hun snakket dritt om. Så da blir det jo litt rart at hun skal stå der og snakke dritt om meg og boka mi, som hun ikke engang har lest. Fordi hvis jeg skal gå ut og snakke dritt om noe, så skal jeg søke revne av meg for å finne ut. Da må man ha research for å kunne snakke om noe. Og det hadde ikke hun. Hvem? Ok, du må fortelle og si navnet på en kjendis. Nei. Som du har hooket med eller ligget med. Love you. Det er Isabel. Ja, men hallo, vi kan gå av sex nå, så kan du svare meg. Du har jo sett tisen min, så det er. Ok, men du må ta en shot. Oi, jeg har ikke tatt den. Du må ta en shot for det. Dette er ja-nei-spørsmål da, så det er liksom lett å svare på. Det er gøy. Ja. Har du noen gang, under noen omstendigheter, på noen som helst sosiale medier, kjøpt likes eller følgere? Aldri. Jeg vet hvordan man gjør det. Du sa i stad at det kleineste som har skjedd med deg i senga, er at du fikk tissen ned. Du må navngi hvem det var på! Nei, fordi greia er at folk vet hvem det er. Det skjer ikke, jeg kan ikke gjøre det. Jeg elsker dette spørsmålet her. Faen. Det kan være hva som helst, det kan være sånn skikkelig sånn der gråte-gråte, og det kan være sånn, jeg nekter å svare, det kan være hva som helst. Hva angrer du mest på i livet? Er det et vanskelig spørsmål? For jeg føler at alle vet alt om meg på grunn av boken min. Siden jeg ikke har noe juicy der, så kan jeg ta en shot på den. Ja. Hold tunga oppe. Ikke sant? Ja, ikke sant? Men det var gøy da. Det var dritgøy! Det er det som er greia. Jeg har sett tissen til Lars! Og jeg har pult deg! Vi kommer til å ha angst lenge nå, men jeg håper at det var verdt det. Jeg håper at dere synes det var gøy å se på, for da er det verdt det. Hvis dere har underholdt noen andre, kommenter gjerne i kommentarfeltet hvis dere har lyst til å se Lars mer på kanalen min, og eventuelt hva vi skal gjøre da. Og så håper dere likte denne videoen her. Husk å gi meg en tommel opp hvis du likte den. Husk å abonnere. Trykk på bjella ved siden av for å bli en del av VIP! Er du VIP? Jeg er VIP! Så hvis du har lyst til å være like kul som Lars, så må du bli VIP. Bli en del av gjengen. Bli en del av gjengen. Og så prates vi veldig, veldig snart igjen i min neste video her på kanalen. Ha det! Love you! Ha det! Sånn! Det var søtt. Ja. Du er jævlig god. På? Til dette, liksom. Ja, men nå gikk jeg helt ut av at vi filmer med en gang, men du er så flink! Jeg trodde sånn, når vi satt oss ned liksom, og vi hadde fylt opp de, og du trykket på liksom, så tenkte jeg sånn at, ok, du skulle gjøre noe for å varme opp. Du var sånn, ok! Og jeg var sånn, hun er der liksom, jeg var sånn, nå må jeg jobbe for å komme opp liksom.